President, først må jeg få si at det er interessant at Arbeiderpartiets representant nærmest indikerer at man kanskje bør gjeninnføre merverdiavgift for annen infrastruktur. Det er jo en interessant opplysning fra talerstolen. Og det er riktig, Høyre har tatt opp denne saken tidligere, for vi mener at det er riktig å likestille bygging av skipstunneler med bygging av annen infrastruktur, som veier, broer og andre tunneler. Vi mener det burde være en enkel sak å endre dette når den ser likheten mellom denne type infrastruktur. Når Høyre nå kommer med et forslag om dette, så er det fordi dagens regelverk er både urettferdig og foreldet. Ifølge lov om merverdiavgift skal det altså ikke betales avgift for omsetning av tjenester i siste omsetningsledd som gjelder planlegging, prosjektering, anlegg, reparasjon og vedlikehold av offentlig vei- og baneanlegg. Skipstunneler er selvfølgelig ikke omfattet av dette unntaket foreløpig, og det er selvfølgelig fordi vi ikke har bygd skipstunneler i Norge enda. Men Stad skipstunnel er et viktig prosjekt som har hatt utallige utredninger og som nå er tatt inn i Nasjonal transportplan. Og det er viktig å ha klarhet i regelverket rundt merverdiavgift før en skal ta stilling til en avgjørelse om bygging av skipstunnelen for å hindre forsinkelser i fremdrift av prosjektet. Momsfritak for skipstunneler på linje med andre infrastrukturprosjekt kan være avgjørende for at denne og eventuelt andre skipstunneler blir bygd. Derfor mener Høyre det er viktig å få endret regelverket. Avgiftsfritaket i merverdiavgiftsloven har i hovedsak som formål å motvirke konkurransevridning og skape avgiftsmessig nøytralitet mellom offentlig og privat drift i veisektoren, blant annet når det gjelder arbeid på vei. Behovet for å motvirke konkurransevridningen gjør seg selvfølgelig like sterkt gjeldende for skipstunneler som annen infrastruktur. Så Høyre tar altså opp denne saken, både fordi dagens regelverk utvilsomt er urettferdig, men også fordi det vil være av stor betydning for finansieringen. Når Høyre tok opp dette spørsmålet på en stor konferanse om Stad skipstunnel i Ålesund 4. februar i år, ja, da var det stor tilslutning til denne måten å tenke på, og det var også mange fra regjeringspartiene som uttrykte støtte til Høyre sitt forslag. Når vi vet at det er en stor utfordring å få realisert dette store samferdselsprosjektet på Nordvestlandet, så er det uforståelig at ikke alle som er tilhengere av skipstunnelen, støtter dette forslaget. Og la meg legge til, at det er faktisk litt underlig å se den argumentasjonen som regjeringspartiene har ført i denne saken. Skipstunnelen er et av de mest grensesprengende samferdselsprosjekt vi har i dette landet. For det første er det den eneste skipstunnelen i verden, og for det andre er det et samferdselsprosjekt som har en stor regional og nasjonal effekt, både til lands og til sjøs. Tunnelen vil legge til rette for trygg sjøtransport forbi et av verdens farligste havområder. Den vil gi enklere og sikrere transport for fiskefartøyer, passasjertrafikk og annen skipstrafikk, og vidtrekkende konsekvenser for næringslivet og folk flest. Nord og sør for det farlige Stadhavet, ikke bare lokalt, men selvfølgelig lang avstand fra det. Og dersom mer gods blir overført fra vei til sjø, vil dette også kunne føre til lavere miljøbelastning og reduserte trafikkulykker med vogntog på veiene. Derfor mener Høyre at det er betydelig samfunnsnyttig å realisere dette viktige prosjektet. Og vi mener at planleggingen nå må forseres, og viser i denne sammenheng til vårt alternative statsbudsjett, der det er satt av 200 millioner kroner til forberedelse av prioriterte OPS-prosjekt. I Høyre så hadde vi faktisk forventet at regjeringspartiene hadde støttet dette forslaget, og det er litt trist å se at lokale representanter ikke følger opp i saken. Det er også trist å se at man angriper Høyre for å dekke over manglende gjennomslag i eget parti, og på den måten er med på å bryte ned støtten til Stad skipstunnel. I Høyre så ønsker vi å utrede byggingen av Stad skipstunnel som et OPS-prosjekt. Det har vi slått fast tidligere, og vi mener det vil være helt avgjørende for framdriften i prosjektet at planleggingen nå blir framskyndet, og at momsfritak blir en del av grunnlaget for finansieringen av prosjektet.